Dette er Kristoffer. Og dette er meg, Maj-Britt. Sammen skal vi ut på en seiltur. Planen er å krysse Atlanterhavet, nyte Karibien, krysse tilbake til Europa gjennom Kaledonia-kanalen, før vi returnerer til Norge ca. ett år senere. På denne kanalen kan du følge med oss på ferden. Whip up my ass.